Jesus når vi unnfanger i Maria. Men det er jo faktisk sånn at ordet Jesus blir en del av oss også i dag. Vi kjenner, vi er som skapt for å ta imot såkorn fra himmelen. Naturen sier noe om at vi som kvinner er som skapt for å bære fruktbarhet. Og vi vet det i det fysiske. Men jeg har også lyst til å oppmuntre oss i form av det til å si at vi er som skapt for å bli fruktbare med de såkornene som ånden gir til vårt åndsliv og vårt sjelsliv. Og personlig så lengter jeg etter å se at det er Guds kvinne, og at alle kvinner for den saks skyld, jeg lengter til å se mange som ikke kjenner Jesus enda, kommer inn i denne favnen som favner alle mennesker til alle tider, uansett bakgrunn, uansett hvem og hvor de kommer fra, så er det en favn som er så vid og så bred og så lang at det bare slår om seg. Liksom helt ifra starten så lå det noe i meg i forhold til dette, at det ligger et veldig potensial i mange kvinner som trenger å oppmuntres for å komme fram. Og så etter hvert som tida gikk, så tenkte jeg at 2/3 av de kristne i dette landet er dame. Og da har vi ikke råd til at det skal ligge så mye potensial nede, eller ikke frigjort på en måte. Så det ble en slags inspirasjon for meg å kunne være med å lokke frem flere damer. Og så hadde jeg jo et ganske sånn gjennomgripende møte med Jesus selv når jeg var 17 år. Jeg hadde en veldig sterk opplevelse av å bli satt i frihet. Jeg fikk en opplevelse at Gud utrustet meg med noe som ikke jeg hadde tenkt jeg skulle gjøre, og hadde forutsetninger for å gjøre, og i det hele tatt. Så tenker Gud han har lyst til å bruke oss damer også i forskjellige ting. Og det ble jo en sånn, litt sånn, ja, hadde en tro på det da, at når Gud får møte mennesket, så løses også ut de tingene som han vil at vi skal virke i, ja, nådegave, naturgave, og at vi kan være frimodige og oppreiste. Så det har vært en essens i arbeid hele tiden, og så har jeg jo hatt denne misjonsbrannen. Så det å legge til rette for disse møtepunktene mellom himmel og jord, at vi ber hver eneste gang vi samles om at Gud må komme og røre ved oss, og så vet vi at det er den berøringen, den setter oss i aktivitet på en måte. Den setter og reagerer på den måten at vi må ha lyst til å dele det vi har fått med andre. Om det er til familien, til naboer, til venner, til byen vi bor i, eller til nasjonene. Jeg jobbet med rusmisbrukere i den tiden, fra 87. Så da var jeg i et miljø i Kristiansand, i stiftelsen Shalom som jeg jobbet, og der møtte vi jo mange damer og menn. Men det som det endte opp med, vi var en 4-5 unge damer der da, som tenkte som sånn at la oss ta med oss en del damer på tur, sånn at vi får litt mer tid til undervisning, be for hverandre, lovsang, og bare ha fellesskap. For vi følte det ble så kort mange ganger, bare en kveld, eller på kaféen der som jeg jobbet, eller... Så det gjorde vi, så det var egentlig den lille starten da. Så det var jo ikke snakk om en bevegelse eller stiftelse eller noe som helst. Det var egentlig bare å ta med, sette opp en konferanse. En viken, kvinneviken, kalte vi det da. Og så var det såpass bra, vet du. Vi hadde en fantastisk helg sammen, hvor Gud møtte disse damene veldig kraftfull. Så vi tenkte, dette må vi gjøre igjen. Og da var vi i Sjalamstine lokale i vel i 4 år før det var sprengt, så flyttet vi til Folite Hotel i Sørlandsparken, hvor vi da også flyttet til badmintonhallen, Philadelphia Vennesla, og så var det til Sørlandshallen da. Fordi at det har liksom bare, sånn sagt, men sikkert vokst oss ut av forskjellige lokaler.
Men vi har vel ikke vært oppe i 3000 på et møte, men vi har vært oppe i 2000-3000-2005 på enkeltmøte. Og så har vi jo folk som kommer, så vi har jo inne sikkert 3000-4000 i løpet av en helg sånn totalt sett. Vi har vært veldig bevisst på dette å ha et arbeidsteam som er klar. Så vi har jo faktisk oppi 150-200 veiledere som er klare på hver konferanse da. Og de har full jobb hele helgen med forbønn og samtale, og vi prøver å legge til rette for at de som kommer skal kunne kjenne at de får lov til å komme med livene sine sånn som de er. Og at det er lov å snakke sant om livet, og det er noen som ønsker å høre, de ønsker å stå sammen med dem og be for dem. Så det er jo en viktig del. Vi tror jo at det er også mange ganger en forutsetning, både for å ha en god relasjon til seg selv, til Gud og til andre mennesker, og til å bli, altså når Jesus får rørt med hjertene våre, så igjen så ser vi at da er det naturlig frukt, at da åpnes dørene til å kunne leve kanskje et annerledes liv, og et liv i frimodighet, og høre hva Gud vil med livet, og ikke minst ha lyst til å gjøre det Gud kaller oss til. Så vi har vel aldri egentlig tenkt så mye på vekst og størrelse og sånn. Det har vært en forunderlig sånn her, avslappet, naturlig greie, og vi har måttet sørge for større lokale. Men det har aldri liksom drevet oss, men det har på en måte blitt sånn bare. Oppvokst i Vennesla, har to brødre, så er jeg jente midt mellom de to. Så har jeg hatt mye gøy med de, slåst mye, hatt mye fint. Og så har jeg hatt to fantastiske foreldre som har gitt meg en trygghet på at jeg elsker. Og som har gjort at jeg føler jeg har tatt med meg mye god bagasje hjemmefra. Og ikke minst så var de flinke til å lede oss inn på, det var alltid fra bønn og snakk om det hjemme, men også at de sendte oss på søndagsskole, og at vi fikk anledning til å bli kjent med Jesus og bli introdusert for det livet. Så det er jeg utrolig takknemlig for. Og de har jo altså vært utrolig mine foreldre i forhold til å støtte meg. Ikke sant? Alltid fra at du er ferdig på videregående og greit med ett år på bibelskole, men du bare går den veien, liksom. Men de har stått langs sidelinjen hele tiden, virkelig støttet og heia på meg. Og det har betydd mye. Det betyr faktisk mye enda. Så heldig at jeg har begge foreldrene mine enda. Så, og de heier fortsatt. Så det har vært en kjempeverdi opp igjennom. Jeg har alltid vært kristen, og det er jeg jo kjempetakknemlig for. Og så jeg må nesten si at jeg var så heldig at jeg fikk en ganske kraftig opplevelse i midten av videregående. Jeg var 17,5. Det er jo ikke alle som opplever en sånn radikal opplevelse, så det kan være litt vanskelig for noen, og spesielt da man har vært kristen hele livet, at det er liksom, man har et liv med Gud, og man kan kanskje ikke henvise til en veldig opplevelse, men jeg hadde en opplevelse og en erfaring i Vennesla Frikirke. Under et møte. Der satt jeg bare i benkeradene der. Og jeg hadde gått en periode og kjent at jeg lengta og tenkte at det må være noe mer, liksom. Så det var litt rart, for det gikk en periode hvor jeg nesten fysisk kjente inni meg at det må da være noe mer. Mange av de kristne vennene mine var ikke lenger kristne. Og jeg tror kanskje det var i mangel av at jeg hadde satt seg på en måte. Jeg vet ikke, de gamle sa, jeg husker de snakket om at han kom gjennom. Altså, de kom helt gjennom, liksom. Og det var en sånn opplevelse for meg den dagen i frikirka der, altså. At plutselig så skjedde det noe i hjertet. Så jeg sier, mye av det jeg visste om Gud, det plutselig var sant for hjertet. Og da opplevde jeg altså en sånn kjærlighet til Jesus. Og en sånn veldig og overbevisning om at jeg var tilgitt. Jeg hadde slitt veldig med det, og var veldig lovisk, og tenkte, og ikke var jeg veldig snill heller. Sånn, jeg var litt rampete jente.
Så jeg var ikke noe sånn A4-type i miljøet der. Det var noen som var så fine søndagsskolejenter, og de var så fromme og fine. Jeg slåste, og jeg var herrig, og var litt sånn røff i kantene. Så jeg følte ikke helt det passet helt inn på samme tid som jeg hadde dette ankerfestet av en tro inni meg. Men da, vet du, jeg bare kunne ha nesten eksplodert altså, i begeistring for at jeg skulle se så meg frelst, og så at jeg tilgitt, og at han tok hele meg. Sånn som jeg var, og så noe dramatisk skjedde i hjertet mitt der og da. Og etterpå det, så hadde jeg egentlig bare lyst til å jobbe med Jesus og for Jesus. Og sånn ble det. Ja, og så vidt jeg, var liksom nesten, det var nesten sånn at jeg måtte virkelig bestemme og ha voksen hjelp til å fullføre videregående. Jeg hadde lyst til å bare sette meg på første tog, første fly og ut, liksom. Det var full fyr. Det var noen av de unge voksne i frikirka som sa du hadde passet i ungdomsoppdrag, sa de. Jeg visste ikke hva ungdomsoppdrag var, men jeg stolte på de. Så det var, da gikk jeg på disipeltreningsskole i ungdomsoppdrag på Hamar, Grimrud, da var det 9 måneder. Og det var jo en herlig blanding av fantastisk undervisning og praksis. Så da fikk jeg både mye selv, og så fikk jeg gi det videre. Det året der. Og så reiste jeg et år til Filippinene, og så traff jeg jo Geir, som jeg er gift med nå. Og så begynte vi å legge planer sammen. Og i 1994 så hadde vi allerede arbeid med ungdom i oppdrag på Sørlandet, og så dukket dette stedet opp. Så det var et sted som Blokkås har hatt i veldig mange år, og som de hadde solgt ut til noen forretningsfolk, og da fikk vi altså kjøpt det i 1994. Og 7 mål tomt her med strandlinje og brygge og nytt hotell, avdeling med 12 leiligheter. Så det var veldig, veldig, veldig fint. Så da startet vi vår første disipeltreningsskole på dette stedet i 1994. Og ledde arbeid her i 10 år, Geir og meg da. Og sammen med mange andre som ga seg til, hadde allerede jobbet her 4 år, men som ga seg til videre innsats. Det som vi begynte med i kvinnearbeid var jo en enkel konferanse i året. Og den hadde vi inne i Kristiansand. Så det var egentlig forholdsvis enkelt å jobbe med disipeltrening og konferanse. Og vi hadde jo masse sommerleire. Det var jo absolutt fullt kjør her ute. Men, så det var liksom bare en av flere vikene det med en kvinnekonferanse. Da. Så det gikk egentlig veldig, veldig greit. Og selve skolen og miljøet her ute på i ungdomsoppdrag var jo engasjert inn også i den konferansen, selv om den var også rotfestet i byen her. Jeg tror det er 120 misjonærer i Nord-India som jobber blant unådde folkeslag. Så de har vi sponsorer på. Så de støtter vi hver måned, pluss at vi inviterer de inn til en årlig kvinnekonferanse i India, hvor de får påfyll, hvor de blir tatt hånd om og stelt med, og da ønsker vi å gi dem en ordentlig retrithelg egentlig, hvor de blir sett og møtt og virkelig tatt hånd om. Og så har vi gjort et fint samarbeid med Iris Ministries, der vi har 700 fadderbarn, som vi har norske kvinner som støtter månedlig, blir sørget for på forskjellige måter, noen får skolegang, og mad og sånn mens de er på skolen. Andre bor på senteret og har jo alt dekket, så det er litt forskjellig. Vi har bygd brønne, vi har bygd et babyhus. Det er egentlig plass til rundt 30 babyer der i det huset. Jeg tror det er 8-10 nå. Jeg samler jo også lederne av disse, de som er pastorfrue og ledere i forskjellige arbeider nede, så de jo får en ordentlig god helg sammen med misjonæren der og med oss som kommer ned som gjester. Ja, og så er vi jo i Israel. Det er også veldig konkret. Der arrangerer vi kvinnekonferanse en gang i året sammen med både arabiske kristne og messiastroende. Det har vært veldig fint, og det sier de betyr veldig mye at vi kommer ned. Så da kommer vi kanskje 10-12 stykk, og er med i lederteamet der, er med i forbønn, er med og støtter økonomisk. Vi støtter en misjonær som jobber blant messianske jøder, og også jøder, holdt jeg på å si, som har kommet hjem til Israel. Og vi har en messiansk menighet i Beersheba som vi er tett på. Så vi gjør forskjellige ting sånn da. Ja, kvinnekonferanse i Sør-Afrika, litt forskjellig. Ja.
kaféen er litt fin. Det er fantastisk. Det er altså så lekkert, vet du, at du kan jo besvime nesten. Du skal snart reise med min gode. Jeg skal på, du skal på tur med meg. Ja, jeg skal på tur nå, men mamma skal jo. Hallo. Hei, Sansi, du har koset deg. Ja, deler du et kort? Hallo, Malia. Godt å se deg. Og her er jo helt fantastisk. Det er en dame av integritet og et veldig fint eksempel på hvem Jesus er og hvem Gud er. Og hvordan hun møter mennesker og hvordan hun ser de som er rundt henne. Og man bare ser hvordan det gjenspiller seg i arbeidet som hun står i. At det er kraft i det som hun står i og arbeider, og det vokser. Og folk kommer tilbake år etter år på disse konferansene, og det har mye å si da med det lederskapet dere har, og deg som leder. Så noe av det viktigste med en leder da, tror jeg at man kan klare å gjenspeile det i det private også. At ikke man bare står på en talerstol og sier mye fine ord, men at det er noe man lever ut hver dag da. Og det er jo vi som er hjemme kan være vitne til det da. At det er faktisk noe som hun lever ut hver dag. Jeg ser det overalt nå, hvordan hun møter meg og familien og alle de som er rundt henne. Hey, det har jo betydd veldig mye, og det har preget oss. Og vi føler vi har hatt et forbilde som har heiet oss fram i det vi har lyst til å gjøre. Hun har jo alltid vært veldig dedikert, og måten hun har tatt oss med på ting, og måten hun har heiet oss fram i å være med i Jenter i nettverk, og ja. Så nå har vi jo lagt bak oss veldig mange år hvor vi har opplevd mye sammen, og tatt mange valg sammen, og vi har prøvd å inkludere de i det vi har gjort, både Geir og meg, og føler liksom at vi er på et sted nå, at nå tar de sine valg. Og så drar vi på en måte i samme retning og fokus på at vi ønsker å gå Guds vei med livet vårt, alle sammen. Og det er absolutt det viktigste. Mm. Ja. Det var jo en idé, vi hadde med oss en eldre dame, som heter Solveig, som dro med oss, for da var jo egentlig vi ganske unge. Mm. Så vi var litt små til å på en måte starte det helt selv. Ja, du var 12-13 år, tror jeg. Ja, så hun dro oss med da, hos Solveig, og det var jo noe vi syntes var kjempegøy. Så vi hadde det, så vi var vel fem jenter den første konferansen da. Så var vi vel et lite team som hadde labd og selte litt. Og så har det jo vokst veldig, så det er veldig fint. Og nå er det masse jenter som kommer og satser videre på det. Mm. Vi har alltid vært med, og det kommer vi alltid til å være. Og vi har begge med oss venninnerne, og kommer hvert år. Og skikkelig fin plass å være. Det var egentlig to ting. Det ene var at vi hadde veldig mange som meldte seg på hele konferansen de første årene i hallen. Og så var det egentlig flere og flere som bare stakk innom på ett møte. Og det, da føler vi at vi mister litt av dybden, sånn som du sier. At det blir litt... Ja, du har plutselig 700 som ikke har vært på de to andre møtene, og så kommer inn, og at vi mister noe av det som var vårt, på en måte. Og så er det jo selvfølgelig en økonomisk bit i det, da, at hvis det ikke, vi ikke har ganske godt med folk som melder seg på hele konferansen, så blir hallen alt for dyr å være i. Så det var liksom de to tingene da, og det var litt stort steg å ta da, for vi følte liksom at ok, her er det plass til 1340, og så hadde vi en bisal som vi åpnet, tenkte ok, holder dette. Men så gikk det veldig, veldig bra. Det var jo fullt, og vi kan øke med bisal hvis det skulle trenges. Men vi følte vi var på en måte tilbake igjen til noe av dette, som du sier, det med den dybden, at du får noe av det, at du bygger noe gjennom helgen, liksom. Og det vitnesbyrden er jo, skal jeg si, sterke på det. Og så er det jo et enormt lokale, ikke sant? Du har en stor skjerm på 72 kvadrat, og du har alle ser godt, alle sitter godt. Nydelig foyer, ikke sant? Restauranten er rett ut forbi.
sentrum, at vi er i sentrum. Sentrum er jo bra, ikke sant? Mm. Og vi fikk lånt både Betania og hotell her til bespisning, sånn at ikke vi overfylte dette lokalet. Nei, så det, vi har... Vi gleder oss til å kunne være her. En begynner jo å bli voksne, så har veldig lyst til at de neste årene skal være fylt opp av at en kan høre og kjenne hva Gud har på hjertet. Jeg lar meg ikke drive altså på en sånn stressende måte, men jeg har veldig lyst til å gi de neste årene inn i Guds rike, og at en kunne få nåde til å være noe der en hadde tenkt vi skulle være. Så vi har forskjellige spørsmål da, fra flere nasjoner om å komme, ikke sant? Vers Filippinerne og Pakistan og forskjellige plasser som Bangladesh. Altså vi blir spurt inn på forskjellige steder, så det er mange muligheter. Vi kan vel nå så langt som vi har menneske til å gå, som føler jeg litt grann. Så det å få mobilisert det, at man får inspirert, at Gud legger det på hjertene til flere kvinner, da tenker jeg, da er verden åpen for oss. Dørene er åpne, og vi bare sier, har noen lyst til å gå? Vi har henvendelse, er det noen som vil gå? Så det går nok, jeg føler det er mange muligheter, hvis vi bare har hjertet som slår og bein som vil gå. Og mitt vitnesbyrd er at Gud kan ta den mest nedbrutte, Gud kan ta den mest ødelagte, ta henne eller han inn i sin favn og gjenopprette og gjøre ting nye. Uansett hva som er gjort med din verdighet, så er Gud større enn, så finnes det en hvilested i Guds favn. Ordet tok bolig iblant oss. Ordet tar bolig inni oss, og vi ser hans herlighet. Vi får del i hans herlighet. Vi får del i hans nærvær. Vi får del i hans liv. Noe av hele grunntonen i Kvinner i Nettverk er jo ikke at jeg er der, men at den enkelte som bor på de forskjellige stedene, har eierskap, de driver arbeidet, de leder det, de legger opp ting, de på en måte bærer dette i sitt eget hjerte. Som jeg skulle slutte i morgen, så tror jeg at arbeidet rundt forbi verden ville fortsette like godt. Så lenge en får nåde, og så lenge en har glede og kraft til det, så har jeg lyst til å henge på. Når Gud skapte mennesket, så skapte han mann og kvinne i sitt bilde. Han skapte oss med en unikhet og en verdighet av himmelsk kvalitet. Han sier faktisk der at han satte sitt avtrykk, han satte sitt bilde, han signerte, han la noe av seg selv inn, også i oss som er kvinne. Han skapte mann og kvinne for å utfylle fullheten av seg selv, for å få frem alle egenskaper, alle sider og alle skjønnhet og alle egenskaper og personligheter, så la han seg på det han skapte. Amen.